Abman. Finns det strömmar på min kanal. Vad ser folkens? I don't want to play, but if it's me. Gotta let the bee, but if it's yummy. Gotta let the mouse snap unis, if it's yummy. Gotta let the bee, but if it's yummy. Gotta let the mouse snap unis, if it's yummy. What's your? Hallå? Hej! Wow! Fan, hvorfor fikk jeg cones? What the fuck, nigga? Det jeg begynte med å gjøre når jeg på bakken, så, og jeg bruker pump, så sikter jeg før jeg skyter, sånn at det blir mer sånn... quickscoper. Men hvorfor? Det jo... Åh, det var bra ut da! Nei. Det tar litt lenger litt tid da. Det sånn der. Ada kommer til å wreck oss da. Han så hard. Jeg kom nå. Isak, var du syk? Jeg hadde øyekatt. Åh, oh, gud! Du, jeg tok 200 kroner på deg. Jeg øyekatt, så. Så. Ok, Sverre. Ro ned med den lille pumpen din. Jeg sa... Ro ned. Nei, det var så lov hvor mye liv hadde det. Åh! Det var ikke meningen å spawn campe, jeg visste ikke at du spawnte der. Nei. Adam, er du der? Ja. Men kan vi kanskje spille squad nå snart? Oh my god, jeg lager. Ja, jeg har 300 ping. Vet du, på Arsenal hadde jeg en gang så... Nei, bare jeg har opp oppsvaret. Nei!
låsa da? Ja, jeg hadde for lenge siden. Jeg må få våpen. Det er bare lov til å ta pump på øya, og så... Ja, ok. Kan vi si at det ikke er lov til å stjele kills? Eller okay. Partiet? Og vi har heller ikke med hit. Jeg har også samme backbling. Ja, ja, alle sammen har den. Jeg og Isak har samme X, tror jeg. Jeg har de 8-ball. Ja, det har jeg også. Jeg har den der, og det er stavann. Wow. Ok, ja da. Dette blir litt for intenst for meg. Jeg er bare... Jeg er ikke season 5. Bare... Ok, jeg bare skjuter ned litt grann. Å nei. Isak, vi må løpe! Hvor er Isak? Hvem mener du? Jeg bare... Ja, vi vet ikke hvem som er fint her. Hvor er ikke så etter? Å, du... Adam hittet meg så mye, sorry. Oh my god, det er kort. De som angriper meg, skyter jeg. Så det regner. Da får du skyte oss. Jeg har 50 åpne. Oh my god! Ah! Ah! Oh my god, that's so sad. Ikke på meg! Jeg har 18 åpne. Jeg vil på... Oi, jeg trykket på feil. Jeg skulle reloade, men så bare trykket jeg på. Oh my god. Jeg var så lov. Oh, ok, jeg var det. Ikke ta meg, ikke ta meg. Jeg skal bare trykke under. Ikke ta meg. Sånn, dere kan ta meg da. Stopp! Oh my god! Wow, dude! Hva var det der for noe? Stakkaren Adam, han får ikke noen av killene som faktisk er. Oi, han har bare ett kill fordi vi har tatt alle. Jeg gjorde alle det til one shot. Og vi gjorde hverandre. Oi, hei der. Hei, jeg må ta killen fra Adam. Oh my god. Den skyter ikke pumpen min. Det er fordi den skyter så trengt. Bare... Lock av deg! Ikke meg! Ikke nå! Nei! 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 Hvor er pistolen? Kan jeg få ett kill? Nei, vi lar det ikke! Å, endelig! Ok, men dere kan vel leave credit, jeg må spille litt. Jeg lever, så kan vi spille litt squad. Ja, jeg gjør det samme. Jeg kom på første, Sverre på andre. På andre. Ja.
Men jeg trodde bare en bra Fortnite player, jeg. Men du fikk jo bare 2 kills. Hva jeg det? Også. Rille for meg. Jeg skulle ha litt gøy å spille med deg, men det blir for lett. Ja, men Isak har bare ering i faren min. Og jeg bare, ja. Adam, du har til og med banneret ditt. Hvilken... viser hvordan du er. Trash. Ja, jeg skal vise det til dere da. Hvilken pickaxe har dere? Eller hvilken bruker dere? Da bruk... Ja, la oss bruke samme. Du vet den... har du det forrige Battle Passet? Ja. Du vet de bangshots, de svarte til han... Bald... Han som ser ut som... Han som er en bald... 8-ball. Oh. Ja, 8-ball. Veldig tullig... Åja, den da. Bangshot. Ja, jeg bruker den nå. Ja, ok. Hvilken glider? Jeg vet ikke. Denne glideren. X-glideren. Ok. Heter den X-glider? Nei, du har... Nei, det er Season X. Åja, ja, ja. X, ja. Har alle sammen... Founders Umbrella? Alle sammen har den som var på eventet, Travis Scott-eventet. Har du det, Adam? Ja. Eller dere blir det med TNT av sine Bombs Away glider? Bolt? Jeg tenkte den Travis Scott sin, og så Fall Down. Hvilken skal vi ta da? Jeg tok Spectrum, men hvilken skal vi ta? Her er X veldig mange. Vi kan ta bare vanlig X. Ja. Sånn, nå er alle helt like. Jeg liker Bachi. Hva da? Jeg liker Bachi. Hva er det? Anna, hvor mye V-bucks har du? Jeg har 1000, men jeg skal få mer. Åja. Oh, du vet du har nok til Battle Pass i dag? Ja. Sverre, hvor mye har du igjen? 1001? Ja, jeg forstår. Ok, nå skal vi lande. Jeg bryr meg med å lande rig. Har dere sett Bluetooth-en er tilbake i itemshoppen? Ja, jeg blir med å lande rig. Hva heter det? Ja, jeg vet det. Hva heter Boonbowen? Det er en kar som vil ha en boks for meg. Hvis Adam, er det greit? Ja. Åh, oh, jeg savner fly. Svaret, vi skal ikke lande der. Her er en kort som vil ha 3-3 boksfart. Isak, vi to er bra. Ja, jeg vet det. Hvem vil ha boxfight med deg? Det er en kar som... Ja. Jeg vet ikke hvem han er. Han bare er på telefonen og skriver. Han vil ha 3-3 boxfight. Jeg lander på den lille øya, ja. Ok, sjekk om TNT er der. Hun pleier aldri å starte der. Hun får starte på den. TNT er OP, da. Hæ? Hæ? Er OP hvis hun greier å treffe deg 2 ganger, da du tror. Ja, men det er vanskelig, eller hun drepte meg ganske kjønt, i hvert fall. Ja, i hvert fall når du ser synes... nærmere. Ja, det er det. Jeg lander nå. Nå holder jeg på litt. Jo, hun er her med meg. Jeg kan... Skal jeg bare ta hun? Ja. Jeg hjelper. Jeg vil få
Jeg har bare... Jeg kan... Tok hun! Jeg tok... Takk, Svare! Det var ikke så vanskelig. Adam, har du noen i Ghost eller Shadow? Nå. Hvorfor ikke? Jeg gjør ikke challenges. Men er du level 227 da? Oi, ja. Er du vel? Er ikke høy for meg da? Er ikke høy? To heavy AR her. Lilla. Det er ikke en side grade. Oi, har du åpnet opp her litt, eller? Jeg er åpnet. Wow. Wow, du gjorde utenoss. Nå da. Nei. Er det noen av dere som har shotgunnet mot meg? Vent, jeg tror jeg så en kar. Det er en kar her. Da, da. Ja, men han løper. Er han ut? Jeg er nok av han. Er det? Det er en botten som sånn. Jeg bare går og disker i sted. Ikke finisha! Bra jobba. Jeg går og disker i sted. Hvor? Hva er det? Ja, dere må snakke om kjemmer her. Hvorfor sier du at du skal diskhaise folk? Oi, ja, jeg mener... shake down det. Jeg diskhaise dem. Åh, ikke gå da. Skyter deg ned, og så sprenger du av skoven ned igjen. Jo, vis, yes. Først mann til helikopteret får lov til å være med. Sånn er crash pad. Det hadde vært så mange shots. Har det her. Ikke, oh my god, det er så dårlig kjøpør. Hva er det jeg gjør da? Adam, skulle du si det da? Jeg kan faktisk gjøre det ganske bra, men jeg liker ikke at du ler. Så derfor. Jeg har vært da. Å, Isa! Da dreper du deg selv da. Jeg bare ødelegger meg for å kjøpe. Ja. Nice. Jeg bruker å kjøre opp, faen. Du er legg! Fy faen, jeg ser. Ha det! Ha det! Å, din... In the forest! Ah! Å, yay! Ha det, dere! Ha det gøy! Du, jeg har en bing. Jeg har en bing. Adam, har du en jarl? Si til meg, Adam, har du en jarl da? Adam, jeg kommer til deg. Jeg kan plukke deg opp. Faen, jeg ikke har lyst til å bli plukket opp. Kom til oss. Nei, men jeg kommer til meg da. Åh, du er alt for liten. Hopp ned, da kommer du til å sprenge den. Nei! Hittet jeg deg da? Nei. Ble du hittet? Åh,
Det er kjipt. Hvor er ikke du ut da? Du har ikke lyst på Big Pot opp hele da. Jeg har medkit. Å nei! Har dere i Jarl? Jeg går til Weebling Woods. Jeg har 50. Har dere Jarl nå? Jeg har 50. Jeg har bare 417. Oi. Så kan jeg få litt? Jeg har bare... Det er noe akkurat for lite til å spille så, for eksempel. Kommer du? Her er alle venner. Hvor gode venner. Alle er bortsett fra Isak er venner. Hæ? Du ga meg ikke... Folk! Jeg skyter deg med Bubo! Håper du dør. Kan dere komme til meg? Jeg kan ta AR om henne. Kille en litt da. Uansvarlig. Sverre, vi kan ikke ha det. Nei. Blod, Bubo! Blod! Jeg er død av ham. Sverre, kom! Jeg har en sag om deg! Låt Gamadon gå. Lokka igjen. Han heter Lloyd, så jeg kaller han Lloyd. Jeg fikk vennes for det, spesielt. Så nei, vi skal ikke komme hjem også. Å faen! Hva er det? Hei, Lloyd! Det var en kar som spurte meg om vennes for det, spesielt. Hva heter han? Hvordan sjekker jeg det? Det er en kar på stream, som ser på. Jeg skal bare ta 3v3, men hvordan sjekker man det? Hvor er han? Varsling er noe dritt. Ikke være med en dårlig sjåfør. Du, jeg er faktisk en skulder, du som setter deg på hva vi sier. Du, så jeg kan krasje ut, Keto. Jeg er boom! Det har jeg fått. Nei! Dun, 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 dun. Bi, oi. Du er så sykt dårlig. Dere får det i hvert fall ikke ned. Fuck, det får vi ikke. Jo, hvis du går fremover, så kan jeg det. Se, da kan jeg vise hvordan det er. Jeg skal kjøre ut når det er en bubbel. Ser du? Ja, jeg ser da. Bare se på meg, jeg er så god. Det her er jo pisse. Å, men jeg kan. Ok, jeg er faktisk bedre. Helikopter! Ingen andre er faktisk. Ikke lærte. Corona! Er folk skjøt på meg? Så bra for deg! Han hittet meg? Fortsett å skjøte på han, han skal ikke spille det. I dag skjøen. Kvekka han. Nei, Hydra, vi kan ta det etterpå. Hydra. Han er white. Åh, jeg ble rocketa. Åh, jeg døde. Hvor er dere? Det er to supply drops her. Ok, jeg bare venter under på dere i lobbyen. Riva du? Det er faktisk to supply drops. Ja, jeg vet det. Åh, det er noen som skyter på meg. Adam, du kunne sagt det fra litt tidligere. Jeg sa det med en gang jeg ble skutt på. Det føler ikke jeg.
Jeg liker hvordan du blir nokket mens Isak går etter de to supply droppene. Ja, jeg greier ikke å hitte meg. Vel litt. Ai, ai. Jeg er innholdt av deg. Hallo? Du god? Hva heter du på Fortnite? Ok, bare send meg innholdt på Fortnite. Nei, bare funn request. Send meg funn request. Er han der Niba venn din? Ja, han ser på streamen også. Har jeg det nå? Ok, jeg har det nå. Innvett meg. Johnny. Jeg vet ikke. Det en til kar som skal joine. Men du har høytaler da, har du kjøpt opp? Eller? Ok. Han joiner. Hallo? Og ja, vi i gruppechat. Bare i livgruppe. Ja. Hallo? Hallo? Hvor mange år du? Bare 18. Jeg 13. Du da? Ja, jeg 10. 10, ja. Hvor mange dere? Eller han der kan, han er ja. Han som spiller creative nå, bare kom på streamen min. Og ja. Ja, men hvor mange dere? To eller tre? Nei, jeg... dere to? Vi to, ja. Ja, ok. Hvem Mikael Syver? Det en kar som står på streamen. Jeg kan innå et en kar. Kom an. Hva det vi egentlig okay. Skal spille? Jeg tror ikke det. Boxfight 3v3. Dere to. Ja, jeg innå et en kissen. Hvem skal du innå et jul? Du vet. Boris.
Ok, det er en kar som joiner. Ja, jeg inviter en til. Du inviter meg, ja, de er verdig. Joiner du 3v3 boxfight? Eller 2v2? Jo, ring Nilsen. Punktet? Nei, fuck deg. Han joiner, han joiner. Der var det. Nei, vent da. Ha livet. Skal du livet? Inn igjen der nå. Han nekter å svare, jo. Nilsen, join 3v3. Oh my god. En kort joiner. Nilsen er vekk. Nilsen. Bare ta på creative, Mikael. Han joiner, jo, han joiner. Jeg vet, ja, men dere trenger en til. Jeg skal innvete en kar. Jeg tror ikke han svar. Du vil ta for sene skinn her. Hæ? Hvordan bruker beste skinnet? Han tror han ikke. Skal jeg invitere han da? Han er usikker. Ja, han tror han. Ok, hva lager du? Nice. Eller blir du med på 3v3? Ja, liker okay, du hoppe ut 3v3? Nei, du må være med. Nei, men Mikael sier 0 kvart, kan du ta på kvartet? For jeg spiller med en strakk hun garna. Altså, hvem da? Nero. Ali, vil du live? Nei, nei, de nei, han drøkker live, han drøkker live, han kan bare skje på. Jeg skal være med, Sikov. Kom igjen da, det er strakk hun garna! Fuck han! Kan klapp dem! De er gode, skjønner. Ja, kvartet. Garna har 180.000 subscriber på YouTube. Nilsen, de her er god, skjønner du ikke? Ali, bare spekt ut, Ali. Ja. Fuck dere. Ok, Nero. Fuck Nero, kiss. Vi kan ikke queue opp uten han, da. Jeg har 60. Er Nilsen ready? Kan han an... Ja, ok. Er Nilsen med kun garna? Nei. Nei. John er Nero. Eller skjønner du han? Vet ikke hvem, unknown er... Ja. Han var med kundene. Hei, kan dere gjøre party åpent, så han kan join? Ja, men da blir vi syv. Gjør party åpent. Gjør party åpent, gjør party åpent, gjør party åpent. Ja, hvem er det som skal join først? Kungarn og Nero. Nero, Kungarn og Nero. Jeg må bare komme inn i gamet. Åpent da. Det går bra, Nilsen. Du, ja. Klapper dem, Nilsen. Easy clap. Nei, ja. Nei, jeg skal vise spillmann. Ikke la meg invite av Bowers, derfor. Han insane spilleren. Ja, er dere ikke litt for mange da? Nei, han er jo spekt ut. Dali skal ikke spille. Bare vent, Ali. Skal du spekt ut deg hjemme da? Du må bare gå inn når du har startet din. Nei. Vi skifter. Nilsen, vi skifter. Ja. Nero, just ta game chat. Gå inn i der. Gutter, gå inn i der. Ja, hva lager du? Dere trenger ikke å switche team, vi... Jeg tror det bare blir på team vårt. Bare bli. Dere tre. En eller annen. Der. Starter dere? Ja. Ok, Jelle bytte gen til. Kan
kan jeg spekte hit noe, Jon? Ja, du kan jo. Se om du får easy clap, la meg være med. Det var en dritt god. Hadde det, jeg håper du kjører det kun. Ali, Ali. Ha det mer dårlig. Jo, du vet han restet teammateen, jo. Her er det. Omni, omni. Bra, jo, let's crack, go. Crack, crack, crack. Hvem er den der andre godkjøperen? Hey, vet dere hva Kungarn er? Vet dere hva Kungarn er? Jeg tror ikke han vet. Hey, Anvald, joiner du 3v3 boxfight? Venstre i boksen, venstre. Ikke den, andre. Åh, se hvor svart. Den kan jeg gjøre med henne her. Godt, så jeg var her. Men snart. Hei, Anvald, du gjør det boksfatt. Skal ikke liv allerede, eller? Nei, jeg skal bare inn og tenke her. La oss gjøre 4v4 da. Jeg vet ikke hvor jeg vet ikke hvor mange godkjøperen er. Hvor mange godkjøperen? Bare hent en... Annal kan rinne. Det er vennlig, sikkert. Annal. Oh, shit. Oh, my god. Vil du kjøre sånn i stedet for, eller? Ja, men... Jeg vet ikke. Den snakker ikke. Det er vanskelig å spille med noen som ikke snakker. Det er fordi du er... De er i gamechat, smart. Det er bra, ikke? Crack. One's low. He's low. One added. Very or something. Hvor han er Nero fra, Jord? Jeg vet ikke, spør Nilsen. Listen, hvor Nero fra? Where is he? Yo, Lamarus, I en hjørne. They're racing. Gjør 4 mot 4. Ja, vent, de skal inn ut nå. Vi med på 4 mot 4. Vi som er gode. Default YouTube 4. Vi gjør 4 mot 4. Ok. Invite han til. Det var kick han. Hvor kicker du da? Six.
3. Kan ikke svare akkurat nå. Jeg bare går back til Roblox. Og nå joiner du boxfight. Hva? Joiner du boxfight. Ok, jeg skal bare... Jeg har fått 60 SPS, så jeg må bare gjøre det lurt. 2, 3, 4, 5, 6. Kan vi lage favorite team? Det ikke full. Kan vi lage ting som er selv? Jeg kjenner ikke noen av disse dine. Æsj! Du er ikke sånn ferdig. Dere kicka fra party! Ja, vi snakker game chat. Faen jævla der, ass. Jeg snakker disco. Nå er det bare slem, Ali. Han er alle inne, altså. And no, this is really sick box fights. Free. Yeah, but there are only two. I don't know. No, we're six. Okay. Kick on them the annual. Yeah. Ikke kick on all. No, ikke kick Jack Expect. Expect. Ikke kick on. Yeah, what are we so for? That is some greie på meg. Wow. 6 7 8 9 10 11. Eller Joel, du også kan bytte. Litt. Jeg tinger. Wow. Ok. Åh, nå er jeg jo vært volunteer, da. Åh, jeg lagger så sykt. Det går ikke an å bygge. I'm lagging, what the fuck? Ok. Cracked. Kom, han er cracked, han er cracked, Ali. Fuck. Sier. Det var bra. Ok, nå går bort for meg. Wow. Ikke tenk jul, 400 ping. Kjeften min. Nei, kan du bort nå. Hva er det her? Du står ikke at du er i battle med den. Jeg oh my god, that's crazy. Your lag is so sick. Kik gjør det da? Ja, jeg det går ikke an på meg å joine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Jeg sender deg inn ut. Ja, jeg loader inn I Fortnite. Den bare kicka meg, så... Jeg bare blokket den. Jeg skru av hele pappen. Jeg tror at, eller, de kikket meg. Kikket du der? Ja. Åh. Jeg skulle bare live siden det var ikke før lag. Hva var lagene? Det var sånn, ikke sant, jeg spiller boxfight. Det var jeg og to stykker, og så var de to folka så dårlig. Pluss de tre som var mye bedre. Jeg vet ikke hvorfor! Og jeg ikke game chat. Du I gruppe chat. Nei. Han snakker med deg. The porter chat is... Altså, på, hallo. Ja, hallo. Det står at det ikke... Hallo. Med en gang han joiner, så fikk jeg snakke. Jeg får ikke høre han. Kan du snakke med han? Ja. Hører han deg? Ja. Kan du si at jeg ikke kan høre han? Hva sa du? Si at jeg ikke kan høre Håkon. Jeg kan ikke høre Håkon. Nei, at jeg ikke kan høre Håkon. Ja. Ja, men det fordi at... Adam... Jeg ikke I gruppekjøtt. Hvorfor ikke mikken din på, da? Den jo på. Faktisk I gruppekjøtt. Jeg vet ikke hvordan, men... Bare vent litt. Jeg skal ikke lyve, jeg skal bare sjekke en glitch. Jeg lurer hvordan man gjorde det. Sier jeg... Jeg vet ikke hvorfor. Ok. Det står ikke at jeg kan snakke. Sånn. Mobile. Glitch. Hvordan? Hvordan får folk 60 SPS? Jeg fikk det I sted, men nå har jeg det ikke. Ok, jeg får ikke snakke fortsatt. Ok, jeg skal prøve å gjøre glitch, ok, Anna? Ja. Okay, vi går på 60.
have to remove Fortnite. And once it says connecting, you just have to scroll up 7 to 10 times. Det står at jeg skal join the game chat, men det funker ikke. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. If you don't have touch ID, it's fine, just disable your password and do it. Thank you.
How to get stress. Jeg kan jo danse hvis du gjør meg. Hvem spiller du med? Håkon. Jeg får ikke joinen. Det går ikke an for å snakke. Nei. Jeg skal spille duos, men jeg skal, ja, jeg skal ikke ta det. Ok. Jeg tror at jeg må være til game for å snakke, men det går ikke. Jeg skal prøve å join. Jeg innvater det. Jeg innvater deg, Amor. Jeg
drove off with the gang. Why right there, pick up an Andre. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking in on the weekend. First shot, start walking. Remove the first and last.
gonna be wrong. The soul box, watch how my fucking dog. Jeg må ringe Håkon. Håkon? Ja. Håkon. Du kan invitere deg til en gruppe i PlayStation, vet du? Adam. Det går bra. Du kan invitere deg på gruppe. Jeg skal prøve å innå tante gruppen. Hallo? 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 Mann, jeg kan ikke høre deg. Hva faen? Ja, det folk som får til deg, bruker det. Folk på andre siden av, ja, av broen. Mer under, tror jeg. Ah, ok. Ja, også. Mer skar sin. Mer gartner, liksom. Mer under, tror jeg. Mer under. Skal prøve å gå sånn. Nå, det er andre. Ok, de låner seg. Oh my god. Det er dritt mye loot her. Det er så mye loot her. Oi, jeg fant lama, Bare ta loot, jeg fikk lama. Let's go. Så er det dritt bra. Jeg tror det er Sky sin Sky. Nei, det er German Gun, du kan ta den. Åh, det er skaren. Ja. Er det folk i denne fighten her? Ok. Er det en kar? Åh, jeg kokka han, 35 år. Åh, 49 år! Han har one-shot nok. Ja, du kan ta han ut. Den. Åh, vi har han.
Ja, Bixel. Ja. Okay. Vent litt, jeg skal bare lese chat. Vent, vent, vent. Ja, det Ja. Åh, jeg så litt max. Nice. Jeg har bare 100. Jeg har ikke noe god til Wow. Og den til lånspiller. Hva hvis man er så nære og så nære? Virker det der? Jeg så det på TikTok, man er sånn så åpner man den. Så virker det. Ja, bare dropp med en. Vi kan få... Karlsson skriver i chat om vi skal one-v-one. Jeg vet ikke hvem han er engang. Hæ? Den heter Kings Club. Ja. Ja. I streamen deres. Streamen deres. Hæ? Her er streamen deres. Og den går her, den går her. Akkurat der. Å, kort, kort! 1-8-35 watt. Jeg vet, 35 watt. Han bailet. Han jette oss. Han bailet. Jeg kommer. Å, til med en sniper. Nice. Til med en skyter. Jeg ser til med den. Jeg er så dårlig med sniper, det er faktisk sykt. Karen, en time etter nær der. Å, jeg har ikke noe mats, ass. Jeg har faktisk null mats. Ja, sånn 200 mats. Har du noe mats? Okay.
Ja, vi kan... Ja, jag kan göra det. Jag ska nu. Jag är inne och tar nu. Det är så många folk i Weebling Woods. Joiner han. Hallå, Joiner. Hallå? Han hade fiskar. Vi ska. Nå. Jag har inte shotgun, vet du. Wow. Åh, fy fan. Lobbyn. Men kan Leon snakke? Ska vi bara gå? De har... Vi bara jätter. Jag har 800 tillsammans. Så Mats. Okej, jag har lagt dun. Ja. Det var så många folk här. Oh my god. De har fortsatt på ett. De er på høyt. Jeg har to launchpads. Hvor mange har du? Adam, kan jeg spille med vennen av meg imens? Ok. Jeg dropper en launch. Vi ses litt på, kanskje. Det er launcher. Ja, ok. Ok. Skal jeg droppe en launch? Jeg kan droppe en launch, hvis du har lyst. Nice. Ja, da får vi bare ha et helt der borte. Å, fy faen. Å! For da alle floppes. Har du en big shell eller noe? Nice. Det er folk her. Det er folk her. Det er bak oss. Jeg går bare på huset. Å, han er her. Han pusher, han pusher. 70, 70, 70, 70. Hittet han 70. Skal vi launche? Her er det. Nede, nede. Å, for faen. Jeg har en flopper.
Oh. Åh, oh, fy faen. Hva? Åh. Kutter, kutter. Åh, åh, hæ? Det sto... Vent, hva? Vi låner oss. Jeg vet ikke om det var så smart. Har noe minnet med oss. Er det folk her? Nei. Skyt her, skyt her! Skyt dem ned, skyt dem ned. Åh! Han er så bort. Åtte. Bare skyt ned hele grad. Kan helt sånn der. Noisy, det ble noe... Ja, deilig da, fy faen. Den tok tre stykker. Tre fucking stykker. Egentlig, jeg vet ikke, jeg vet ikke. Jeg låser opp. Og så... Fy faen. Ok, jeg skal låse opp. Nei, jeg kan ikke låse. Vent, jeg skal bare finne mer mat. Fy faen. Jeg er på høy. Deilig. Deilig da! Jeg fikk 5 kills. Egentlig, hvordan fikk jeg killen når du skjøtte over? Åja, jeg skjøtte ned den ene delen. Jeg skjøtte ned den ene delen. Ja, det var derfor. Kan noen snakke? Hvor skal vi? Ja. Jeg fikk den verste landingen. Ja, jeg fikk den verste landingen. Jeg bare så på noe annet. Jeg fikk den verste landingen. Jeg vet ikke hvor lander jeg. Jeg lander på noen random sted. Ok, jeg har vært på aluminium.
av minigun. Jeg skal løpe som om jeg den minigun. Jeg kan gå inn i, hva tror jeg? Jeg kan gå inn i den der... Vent, jeg tror jeg kommer til å ta en kar nå. Jeg knocka en kar. Eller jeg tok han. Deilig. Jeg skal løpe som jeg han henchmanen. Skal vi gå inn til Walton og... Og Midas her på meg. Midas blir slaktet. Og jeg trodde han der var Midas. Og jeg knocka han. Har du noe SMG ammo? Skal jeg late som jeg henchman i Walton? Så folk kommer. Vet du hva? Ta av det da. Han over oss. Åh, han på meg, han på meg. Han har jungen. Åh, det er en kar. Ja. Hva kan du gjøre, da? Ok. Lloyd. Er det high ground? Lloyd! High ground? Er det bare high ground? Nei. Ja, det ikke han rundt. Nei. Hæ?
har... Nei, det der en ordentlig hardland? Nei. Jeg tror ikke det hardland. Men det der kan ikke være hardland. Det kan ikke. Jeg kan lage gråte hvis jeg hardland. Det ikke raid. Ingen ser på. Eller det tre stykker som ser på. Og heller ikke så sykt. Det der ikke av den. Heller ikke så sykt. Hvor? Bro, det har vent! Lloyd! Bro, det har vent! Please red! Har vent, please red! Please, det er den beste gangen. Please, Red. Please. Bro, Hagans. Det kan ikke. Det kan ikke være Hagans. Det kan bare ikke. Jeg tror ikke det Hagans. Bro, det har jo en! Det Lloyd, gjorde du han til... Lloyd! Man, vi vet ikke om det ordentlig har jo en, men jeg tror det det. Ja, men hvis det blir etterpå, så det rett hva han har. Ja, men jeg vet ikke om det har jo en. Han heter, jeg vet han heter Alan, men jeg vet ikke om det han. Det? Søren oss, Hagan, du vet. Om det skjer, bare. Jeg mener. Men tror du det er Alan, Lloyd? Tror du det? Jeg skal bare være alene creative. Det der... Både Hagan. Hargans, det går ikke an at du heter Hargans. Det går ikke an at du Hargans. Det går ikke. Jeg mener, det Hargans? Det... Please raid meg, bro. Hvis du raid meg, oh my god. Hargans, jeg har subbet til deg før. Please, Hargans, raid. Det den beste gang, hvis du gjør det. Bro. Bro, det kan ikke være Hagans. Jeg tror ikke det Hagans. Om det han. Om det han. Bare om. Tenk deg. Bro, det kan ikke være Hagans. Jeg tror ikke det... Bro. No way. No way. Bro, det ikke all... for... Bro, det ikke all... Oh man, wait. Please. Det kan ikke faktisk. Det går ikke.
Men Haugen, hvis du ser på fortsatt, kan du adde meg? Bro, det går ikke annet du faktisk har Haugen. Kommer seriøst til å gråse. Oh, there's no way I'm gonna. I denne videoen så skal byparten min Tolle og jeg ta The Floor is Lava Challenge. Det var en game mod før som het The Floor is Lava, men den ikke her nå. Så da vil vi late som at bakken lava I vanlig tur. Om vi rører bakken, så må vi leave gamet og starte på nytt. Det høres kanskje lett ut, men det ikke det. Over halvparten av de som ser på videoene mine abonnerer ikke. Så husk, abonner. Når vi 80.000 abonnenter, så legger jeg ut en setup. Video. Gjerne også like videoen, og bruk high ground I autoshoppen. Det sunt på magen. Bro, det noe I det high ground. Bro, det noe I
tror ikke det haglen, ass. Jeg tror ikke det. Hallo. Hva skjer? Hva skal vi spille? Eller hva vil dere at jeg skal spille? Jeg tror vi har fått en ny serierekord. Jeg tror det.
vent litt, jeg må bare gå inn og ut. Oh my god. Bro. Hva skal jeg gjøre hvis jeg har vondt? Hallo? Hallo?
Ok. Bro.
Du, det var galt med en trolling, det var så gøy. Morar. Sur.
to. Wait, get the fuck by that.
Ok. Finner ikke en shotgun. Lukk døra. Hva? Kan du lukke døra? Hva? Bare stille lød. Hvilken shotgun kan jeg gjøre? Jeg kan ikke spille.
Jeg får ikke snakke. Folkens, jeg skal inn i stream nå. Like og subscribe.